Vermit! Vermit av borte! Noen har stjålet det! Hva skjer? Noen har stjålet Super Cinex, livsverket mitt! Det altså tyv ombord. Agatha Christensen! La oss nå sette I gang! Alltid på leiting, alltid på jakt. Alltid nysgjerrig, alltid på vakt. Det det samme når eller hvor vi skal finne våre spor. Ja, det spennende liv å være detektiv. Ja, det spennende liv å være detektiv. Ja, det spennende liv å være detektiv. Kan det ha vært det? Ingen kommentar. Pauline. Chico-Lina! La meg bare sjekke med hukommelsen min. Bang! Ja? Var det du? Nei. Eller jo. Nei. Jo. Nei. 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 Eller jo. Jeg har bare lånet ting. Jeg har lyst til å gjøre noen ting I hele mitt liv. Hallo!